Takk for det, president. Jeg vil jo først takke for anledningen til å ta opp den debatten, og jeg veldig glad for at jeg fikk gjort det nå før sommerferien. Selv om presidenten refererte til hva jeg har sendt inn, så vil jeg likevel starte med å gjenta det, for jeg mener det er veldig viktig å poengtere hva saken handler om. Det er helt riktig at de fleste bor godt i Norge i dag, men det gjelder ikke alle. 150 000 personer regnes som vanskeligstilte på boligmarkedet. Av disse mangler rundt 6200 et fast sted å bo. Og de som ikke selv er i stand til å skaffe seg en bolig og bli boende, må få den hjelpen de trenger. Og det er ingen tvil om at i et land som Norge så skal alle ha et sted å bo. Og med riktig hjelp så kan de få et sted å bo. Og det er alt for mange som opplever å bli kastet ut av boligen sin, fordi de ikke har noe kunnskap om sine rettigheter og plikter. Og det er også en utfordring at barnefamilier og unge bor i dårlige bomiljøer. Og det siste jeg tok opp nå, det er veldig viktig, også med tanke på det forebyggende arbeidet som vi snakker om når det gjelder ungdomskriminalitet, eller ungdom som ikke nødvendigvis blir kriminelle, men faller ut av samfunnet. Flere sektorer og forvaltningsnivå har hatt et ansvar i boligpolitikken, men det har vært et svikt i samarbeidet over lengre tid, og det har gått utover brukerne. President, det er få politikkområder som er så sentrale for våre liv som boligpolitikk. Selv om boligpolitikk de siste døgnene og ukene har handlet om forenkling, plan- og bygningslov, de tekniske delene, så er også dette en viktig del av boligpolitikken. Det er en viktig del av velferden. Vi bruker mer av vår fritid inne i husene våre enn vi gjør noe annet sted. En bolig er mer enn stedet vi bor. Det er også hjemmet vårt. Det er der vi mener det er tryggest, eller skal være tryggest. Å eie sin egen bolig er en stolt norsk tradisjon. 4 av 5 eier sin egen bolig. Det gjør at flere føler en tilhørighet til samfunnet og kan få ta del i velstandsutviklingen. Dersom vi ikke bygger flere boliger, risikerer vi at denne tradisjonen forsvinner. Hvis familier og enkeltmennesker ikke har et eget sted å bo, så forsvinner en stor del av det de oppfatter som velferd og trygghet. Siden 2010 har boligprisene ifølge Statistisk sentralbyrå steget med over 20% på landsbasis. Det er et tegn på at det ikke bygges nok. Og en av de store utfordringene som en konsekvens av dette, det er jo at det blir enda vanskeligere for unge og vanskeligstilte å komme inn i dagens boligmarked. Derfor er det viktig å legge til rette for at alle har et sted å bo, og at det bygges nok boliger, og at folk flest får råd til å bo i disse boligene. For Høyre er det en prioritert politisk målsetting at det bygges nok boliger, og at flest mulig har mulighet til å eie sin egen bolig. Fordi det skaper økt trygghet i hverdagen og forutsigbarhet å bo i sin egen bolig. Samtidig, president, vet vi at for mange handler ikke kampen først og fremst om å komme inn i eiermarkedet. De sliter nok som det er med å komme inn i leiemarkedet. Og så har du også den gruppen som, når de først har fått et sted å bo, så sliter de med å kunne bli boende. Og det er også en utfordring. Gruppene er mange. Jeg kunne fortsatt. Mennesker med nedsatt funksjonsevne, folk med lav inntekt, rusmisbrukere som har havnet i utenforskapet, eller nylig løslatte fanger, for den saks skyld, som skal tilbake igjen til samfunnet. En annen stor gruppe som bekymrer meg spesielt, er de litt over 5000 flyktningene som har fått opphold, men som fortsatt ikke er bosatt. Det er arven etter den rød-grønne regjeringen. Og jeg er tilfreds med at den nye regjeringen har fått fart på etableringen, men her er det viktig å opprettholde trykket. Boligsosialt arbeid er grunnlaget for at et samfunn med muligheter for alle. Uten et godt sted å bo blir det vanskelig å håndtere andre utfordringer i livet. Derfor må regjeringen sørge for en god strategi for arbeidet med dette fremover. Gode boliger for barn og barnefamilier er spesielt viktig, både for å sikre livskvaliteten nå, men også for å sikre disse barnas fremtid. En god bolig gjør det mulig med barnehage, skole, venner, fotball på Løkka og fritidsaktiviteter. Det gjør det mulig å delta på dette.
Dette danner også grunnlaget for en trygg oppvekst. Vi vet at noe av det viktigste vi kan gjøre av forebyggende arbeid for barn og unge å skape trygge oppvekstvilkår. President, først og fremst må vi sørge for at det bygges nok boliger, slik jeg har nevnt, og at terskelen for å komme inn i boligmarkedet senkes. Men bostedsløshet, spesielt blant barnefamilier og unge, må forebygges og reduseres. Vi må sikre utleieboliger for barnefamilier som skal være av god kvalitet og et trygt bomiljø. Midlertidig botilbud bør bare unntaksvis benyttes av barnefamilier og unge, og slike opphold skal ikke være eller vare mer enn ytterst nødvendig. President, området omfattende, og arbeidet som ligger foran oss stort. Jeg skal peke på noen av hovedutfordringene. For det første så det ikke noe tvil om at dette feltet stort og må løses av flere departementer og direktorater og etater. Hvordan vil regjeringen koordinere dette arbeidet fremover? Folk møter mye byråkrati. Prosessen ofte kompleks. Og folk ender opp med å bli kasteballer. Vi ser at problemene størst i de store byene, noe som naturlig på grunn av innbyggertall og befolkningsvekst. Hvilke spesielle tiltak kan man innrette mot de store byene? Det et spørsmål vi kan stille oss. Vi alle enige om at Husbanken har en viktig koordinatorrolle. Det skal den også ha i fremtiden. Men hvordan sørger regjeringen for at Husbanken nå synkronisert og utrustet til å møte dagens og morgendagens utfordringer? Vi vet jo at regjeringen kom med en ganske klar forskrift til Husbanken som skal gjøre at vi ikke får nå en ny høst hvor Husbanken igjen går tomme, eller kommunene igjen går tomme for startlån lenge før året omme. Og det gledelig, og det viktig. Og så det sånn at skal alt nødvendigvis løses av staten? Kan man gjøre dette til en nasjonal dugnad ved å trekke inn andre aktører, for eksempel frivilligheten? Og hvordan sørger vi for å ikke passivisere selve brukeren? Altså, det handler også om folks selvbilde. De må få lov til å være med på den reisen det å gå fra å ikke ha et sted å bo og få et trygt hjem. Hvordan kan vi involvere de på en bedre måte? President, jeg ønsker derfor gjennom denne interpellasjonen å invitere til en dialog og en dugnad for de mest vanskeligstilte i det norske boligmarkedet. Jeg ser frem til debatt.